Og hvorfor trenger vi denne appen her egentlig? Det er fordi det er mange ting som jeg ikke har ord for. I 2012? Ser en gang til, for jeg klødde meg i øra. Jeg måtte så utrolig klø i øra. Ja. I 2012 så lansertes appen Ord for deg som ikke finner ord. Ja. Og så skjer det akkurat som i livet ellers. Ting eldes. Og plutselig så ble den ikke brukelige. I 2023, som er nå, er det nesten 2024. Så relanseres appen Ord for deg som ikke finner ord. Og hvorfor trenger vi denne appen her egentlig? Det er fordi det er mange ting som vi ikke har ord for. Vi tenker jo at vi har ord for det vi trenger, men egentlig så er det veldig få ting av de rundt oss som vi har ord for. Ja. Derfor trenger vi denne appen. Det er jo sånn. Ja, det er jo sånn. Men folk går jo rundt uten bekymringer for at de mangler ord i livet sitt. Er det bare fordi de vet ikke bedre? Nei, det er vanene da. Du for eksempel, altså, også du, en av vanene du legger deg til er jo at du tror at du har ord for det du trenger, men ja. Det er jo for eksempel når du har det håndtaket til bensinpumper. Ja. Det som ser ut som en mørsluker, hva heter det for noe? Men når du skal til å fylle. Ja, tar du tak i... Ja, da må du se håndtaket da, ja, men det er jo noe veldig generelt. Floretuten. Ja. Floretuten. Floretuten. På Nordvestlandet. Ja. Ja, og det er jo akkurat, det er det andre poenget her. Mm-hmm. Det ene er observasjonen. Ja. Du mangler ord for et eller annet. Mm-hmm. Og det andre er at det finnes jo allerede ord der ute. Nettopp. Og det er jo navn på plasser rundt forbi. Som står på små skilt. Ja. Ikke, og egentlig, de er jo i bruk, men de kan jo brukes i større grad. Ja. Mm-hmm. Og sånn som med Floretuten. Ja. Bor det folk der? Jeg vet ikke. Nei, ikke heller. Er det så liten plass at det er navnet på en stein, liksom? Nei, jeg tror ikke det. Dette burde vi jo ha sjekt. Ja. At folk kan og bli fornærmet. Og kunne fornærme noen. Ja. De som bor på Floretuten må gi beskjed. Mm-hmm. Men uansett så kan de også være stolte av at da er de blitt tatt inn i ordboken på en annen måte. Og blitt gjenbrukt. Ja. Mm-hmm. Altså i stedet for å støve ned, ja, på gamle skilt. Og bare være, ja, gå inn i glemselen og bare være noe som bare ytterst få vet om, mm-hmm, så blir det nå en mye større del av ord i verset. Mm-hmm. Så har du jo for eksempel den følelsen når du våkner opp om morgenen og har glemt det geniale du husker rett før du la håret på puter. Ja, det er jo lysklett. Ja, mm-hmm, det er så. Ja. Den følelsen der har jeg mange ganger opplevd. Ja. Eller når du har gått inn på en, klikket deg inn på en nettside som du synes andre folk bør holde seg for gode til å se på. Ja. Den magefølelsen der, den jetnamsklumpen. Den mm-hmm, jetnamsklumpen ligger da i magen. Ja. Og kanskje den som er enklest å ta i bruk hvis du er helt ny på dette, og tenker at ja, dette er jo mest for løye, så er det jo det. Men det er også veldig praktisk. For eksempel, du tar steigepanner eller gryder, og så skal du sette den på bordet. Da trenger du noe å sette under den. Og hva leter du til da? Jeg trenger en sånn, noe til å sette under grydene med. Du bruker masse tid, sant, for å forklare, og så står du der og så brenner det deg. Du setter da under en gryting. Mm. Og hvor er gryting? Er det på Sørland? Ja, det må jeg sjekke. Ja. Det står i appen. Det står i appen. Du kan, ja, gå inn og du finner kart som pinpointer nøyaktig hvor dette er. Mm. Ja. Og dette gjorde jo John Lloyd og, ja, Douglas Adams på engelsk. Ja, stemmer. Ja, med walisiske stavnavn. Ja, blant annet. Men også i England og i, ja, Skottland. Ja. Altså, de plukte ord som da til forveksling kunne høres ut som noe. Så det er jo der, absolutt der inspirasjonen har kommet ifra. Ja. Og den boka heter The Meaning of Life. Ja, for Life er et sted. Mm-hmm. Ja, Life er et sted, og i deres bok så er jo Life, ja, det er en liten svarte bok som heter The Meaning of Life. Ja. Og så er det en liten gul lapp på den boka.
Ja. Der det står «This book will change your life». Ja. Og «Liv» er da den lille gule lappen på bøker som sier at «This book will change your life». Ja, sant. Sånne hjelp til selvhjelpsbøker. Men vi bor jo i Norge, så vi må ha norske observasjoner og norske navn. Men vi har ikke plukket et eneste ord eller observasjon fra den boka. Alt dette er jo nytt. Ja. Så det er jo en definitivt inspirert sak. Mm. Men nå i appform, som er søkbar. Så du kan lete opp følelser du måtte ha, og se om du finner det i ordboka. Og så vil da denne her bli oppdatert nå, jevnligt fremover. Vi legger til nye ord i løpet av året. Akkurat hvor mange det er, helt, det er jo helt umulig å si. Og vi skal ikke love for mye. Vi skal heller love for lite, for det er mye lettere for deg som abonnerer å bli positivt overrasket hvis du skulle bli det. For det er jo et ord for det å love for mye også. Eller egentlig et ord for det å love ekstra mye fordi du ikke holdt det første du hadde lovt. Ja, hva var det med det? Jo, husker ikke. Den slår opp i appen. Det var, jo men det er akkurat sånn vet du. Du leite til ordet, ja. Sant? Men det er det. Det finnes det så bra. Ja, det finnes. Altså, hvis du har en situasjon, du har lovt å gjennomføre noe til et møte. Så har du ikke klart å holde det. Ja. Så lover du i stedet for da, for å kompensere, så lover du noe enda mer. Ja, til neste gang så skal jeg. Ja, nå skal vi slå opp og finne det. Ja. Ok, skal vi gjøre det? Mm. Ok, det gjør vi.